kaptein får med på juble for på bortebane. Det Tromsø som skal sette I gang her. Zacharias Opsa. Estelund. Inn I midten. En god ball! Og så går den utenfor, men den sitter etter hvert. Så det Malik Diop som der. Og Tromsø tar ledelsen etter 12 minutter. Sesongen I Eliteserien. Det blir litt fram og tilbake, og så går den vel bare via stolpen og inn. Om Erlin å snuse på den. Jeg usikker på om han rekker borti før den innenfor, men uansett da, så det I hvert fall en drømmestart. Bakai. Og Usu. Ingen alternativ for... Espen Rudd fremover. Der kommer passet I bakgrunnen. Det en god ball også mot Gjengård til Velde. Han tar et skritt tilbake, men det gjør også Syché som avverger den første. Så Mod klarer å skape mer her da. Jørgensen står støtt I duellen. Gjengård legger opp på venstre. Får ikke nok skru på den. Dennis Gjengård. Det hadde jo vært en perle om han fikk mer skru på den og la den I lengste krysset. Men den gang ei. Men... Oppløften offensivt fra Odd. Med tanke på det de har klart å skape tidligere I omgangen, så har jobben å ikke få noe imot med en gang. Da. Skal vi se om Obisu klarer å finne Gjengård igjen. Gjengård på hugget her. Får seg en skulder, går over ende. Hjemmefansen vil ha frispark, men det vel en skulder mot skulder der. Blir rett og slett offer for at han litt mindre, kanskje litt ubalanse også Gjengård. Ny lang ball fremover. Erlin på hugget, men den går I fanget på Bråttveit. Trangt. Skal vi se om vi klarer å skape noe likevel. Svensen holder I ballen. Bakai. Tilbake til Svensen. Svensen. Busu legger ut. Bakai når den. Innlegget går. Og skuddet fra Gjengård bra. Får vi skuddet til Dennis Gjengård. Han står helt alene I boksen her. Her ikke Tromsø-forsvaret godt orientert, og de verdene skal få med seg nå her. I stedet for det Tromsø som prøver å bygge opp nå. Se om de kommer seg videre. Neida, det blir stopp på midten. Relativt sjansefattig, men vi får nå et par utover omgangen, men det å score mål og liksom sette prikken over inn, for jeg synes det har vært en god spillemessig omgang av oss. Slenger der. Så kommer det gule opp av lomma til Medic også. Det
etter en bra eller fin passning av Svensen som kommer fremover her igjen. Tivelli går I bakken, får ikke frispark denne gangen om. I stedet for kan Tromsø skyve fremover, men Oppsal, han legger den for langt for Vegard Erlien. Så skal jeg rette på meg selv her, den ledemålet til Sarpsborg. Det ble rett og slett annullert for offside, tatt av VAR med andre ord. Fortsatt 1-1 I Stavanger altså. Busu, Gjengård og det opp for seg her Dennis Gjengård ikke spesielt mye kreft, med kraft I avslutningen enkelt for Haugård Oppsal Antonsen han står iskaldt bare helt stille og venter ut motstanderen Gunnarsen har masse rom, har lyst til å ta skuddet der. Justen Gunnarsen gjør også det, men den går I blokka til Velde. Og fremover her, andre veien skal han skape noe fremover. Han møter veggen I Sysje der. Og Tromsø kan bygge opp noe andre veien igjen. Sysje har hatt flere gode inngripner. Alt han kan for å rekke den gjør også det inn I foran og det så strålende gjort av Diouf som setter den rett til Vegard Erlien som dobler for Tromsø for en link mellom de to guttene forlenge den inn passningen mot Diouf den veldig lang han setter på turboen rekker den akkurat og sender en perfekt ball inn til Tromsøs toppskårer som bare ekspederer den inn forbi Bråtveit. Det strålende fotballspill av Tromsø som tar et langt steg her mot ny tre poenger på bortebane. Og så Lasse Nordås blir løpt opp, men gjør en fin vending. Og så Bråtveit der og slår den ut til hjørnespark. Lasse Nordås får det veldig enkelt. Det en ny dytt på midten her. Denne gangen blir han ikke blåst I hvert fall. Så kommer verken... Huset på midten, midtskogen, stopper ballen, legger til Svensen. Her kan det bli farlig, en strålende passning mot Ingebrigtsen! Og den sitter, han skårer igjen mot Tromsø, og reduserer til 2-1, en meget viktig scoring. Mikael Ingebrigtsen avslutter et strålende angrep. Kikker bort på... Assistentdommer for å se om flagget oppe. Hans tett nok på. Nytt innlegg.
mot Midtskogen. Han står støtt der, og Vusu når ikke helt fram. Det den andre Vusu som tester skuddfoten, og så Haugård ut I full strekk. Slår den ut I corner, og utligne. Og der går sluttsignalet. Det blir tre poeng på Vegard Erlind og Tromsø, som vinner I Skien for første gang siden 2007.